Ja, nettopp. Da skrives det ikke, sant det? Rot og tull overalt. Ok. I dag skal vi se på global oppvarming. Og vi har disse her dataene fra 1772 frem til 2012, som ligger i en tekstfil som vi har lastet ned fra nettet. Nå er det et format som ikke er sånn som vi har laget i dag, men vi må unnskylde at de begynte med det her i 1772, så det er en stund siden. I dag vil vi lage et mye enklere format. Det jeg har gjort da, er laget lite program som leser den tekstfilen som er lastet ned fra nett, og så har jeg lagt det her opp i en database i et sånt format som vi ville tenkt å gjøre det i dag. For de hadde jo en tabell, sant, med dager, måned og år og måneder borte var, som du kanskje ville gjøre hvis du hadde det her på papir. Men vi bruker ikke papir lenger, så vi gjør det på en annen måte. Sånn ser jeg gjort det da. Jeg har år, måned, dag, temperatur. Det var jævla kaldt den dagen. Men det var januar da. Men her oppgir de temperaturen i tidelsgrader. Så der står det minus 11,9. Det er ikke så dumt, det er for å slippe at det tuller med decimalpunkter, eller skal vi ha decimalkomma eller alle sånne ting. De oppgir tidelsgrader, ferdig med det, men det er bare at vi må huske på det. Men det er ikke så vanskelig å huske på, for vi ser jo at de temperaturene her, de er litt for kaldt egentlig. Ulempt med det formatet her, er at vi får forferdelig mange linjer, sant? Du får 31 dager ganget med 12 måneder. 31 ganger 12, ja, 350 et eller annet sånt. Og så ganger med 250 år, så det blir ganske mange temperaturer. Men det er ikke noe problem på dataen, for de her skal aldri printe de ut de her. Så her ser vi 1772-formatet, komplisert matrise. Det formatet vi lager i dag, mye enklere. Så jeg har lest en tekstfil og laget det her, ikke så veldig vanskelig. Men fortsatt er det litt mye styr å holde orden på måneder og dag, så for å gjøre det enda enklere nå i første omgang, jeg har laget programmet for litt mer avansert program, men i første omgang så er jeg klar til å lage middeltemperatur. Og da har jeg gjennomsnittstemperatur for hvert år. Og det er den tabellen vi skal jobbe på i dag. Her har jeg altså tatt alle dagene, alle månedene i 1772, summert opp alle temperaturene, dividert på antall temperaturer og fått et snitt. Så vi ser på over hele året. Så vi skal jobbe på den. Til å begynne med, vi skal etter hvert se på det litt tøffere eksempelet. Ok, da skal vi lage noe, alle de programmene som jeg har brukt, også denne her litt mer avanserte som går på alle måneder og dager og sånne ting, den ligger her. Men vi skal lage en ny skjema nå. Da skal jeg gå gjennom de der en annen gang. Og da går vi på Create. Og så går vi på Form Design. Og da får vi et skjema her. Og i det aller første skjemaet vårt skal vi gjøre det veldig enkelt. Vi skal ha en knapp. Her kan du legge inn automatisk kode. Så hvis du lurer på for eksempel hvordan go to first record eller andre operasjoner, så kan Access generere kode for deg. Det bruker jeg aldri. Nei. Fordi at derfor trykker jeg alltid cancel her og så legger jeg inn finn snitt. Og hva skal den gjøre? Nå ønsker jeg å finne gjennomsnittstemperaturen over alle årene. Vi har jo gjennomsnittstemperaturen for hvert år, men vi finner på alle årene. Vi begynner i det helt enkle. Ok, finn snitt. Den, egentlig kan jeg flytte vekk det ruske her, men det går selvfølgelig ikke an. Nei, shit, shit, shit. Jeg ser dere likevel. Vi gir den her et navn. Kom, finn, snitt. En event, sånn som vi holdt på med forrige gang.
prosedyrevent, subrutiner, jeg klikker der. Og så har da Access generert koden for oss. En liten ting. Ser dere at det står Option Explicit her? Det betyr at det forlanger at alle variabler skal være deklarert. Alle de navnene jeg innfører, skal jeg innføre på en fornuftig måte, betyr det i praksis. Da må dere gå opp i Tools, Options, og så må dere klikke av for Require Variable Declaration. Da vil den legge inn den Option Explicit i koden. Hvis dere allerede har en kode, så må dere gå inn og skrive Option Explicit i tillegg. Så tar jeg vekk Autosyntax-sjekk. Og hvorfor gjør jeg det? Jo, for når jeg sitter og programmerer, så gjør jeg en masse feil. Jeg vet jeg gjør en del feil. Jeg innfører variabler jeg enda ikke har forklart. Jeg kan si if et eller annet den, uten å beskrive hva et eller annet er. Og da får du masse, hvis du ikke har klikket av den, får du masse feilmeldinger underveis. Noen som dunker deg i hodet, boing, du gjorde feil der. Sånn. Men det smarte er når vi tar vekk den der, så får vi likevel beskjed om feilet vår. Det er bare at linje blir rød. Men det ser jo all stillhet, så du kan fortsette å jobbe uten å måtte klikke av masse feilmeldinger. Så det gjør vi. Ok. Er det noen som har... Ja, før vi begynner å tenke, så plukker vi den koden vi husker. Og jeg husker at jeg alltid har noe som heter her. Det der er en tekst. Og dette her er, jeg kaller det standardsett med vilje, as record set. Og så vet jeg at her skal jeg opp i den SQL SQL statement mitt, og det er select alt sammen, stjerne betalt sammen, from, hva heter den der, middeltemperatur. Og så sier jeg set, standard set, sant, den deklarerte oppi der, as current database, det er alle de tabeller vi har laget, open record set, og den SQL-setningen som skal utføres, den er der, og så skriver jeg with standard set, og så skriver jeg do while not end of file, og så skriver jeg loop. Ja, jeg kan kanskje skrive move next. Så skriver jeg loop. Så lukker jeg datasettet. Og så skriver jeg end with. Sånn. Det her er en ferdiglagt oppskrift for å lese en tabell. Der oppretter jeg en string. I den stringen så skriver jeg inn SQL-setningen. Og her betyr det plukk ut alt som ligger i middeltemperatur. Ingen sortering er nok som helst. Ingen begrensning på hva du skal plukke ut. Hele skiten. Der oppretter vi en variabel som heter et record-set. Det er altså en liste fra en tabell. Så lag en liste fra en tabell. Og hva slags tabell? Jo, for den databasen du har nå. Skal du åpne en ny liste, og her står det at det er middeltemperatur du skal bruke. Du kunne selvfølgelig sagt den teksten rett inn her, men jeg pleier å gjøre det sånn fordi det blir litt mer ryddig. Ok, med dette datasettet så skal vi gå gjennom inntil vi kommer til slutten, og så skal vi ta neste rekord. Helt til det ikke er flere rekord igjen, så skal vi lukke datasettet, så er vi ferdig. For å skrive den koden her så trenger man ikke tenke. Og den skal vi ha så å si alle ganger vi skal lese noe fra en tabell. Men selvfølgelig, det programmet her gjør jo ingenting nå. Det går bare, de leser alle postene, ferdig med det, lukker datasettet, går ut. Så vi vil gjerne gjøre noe, men det putter vi inn her. Så dette her kan dere kopiere en dag vil dere forstå hva dere egentlig gjør, men bare sett i gang med å kopiere. Og som sagt, for å lage det programmet så leste jeg en tekstfil som jeg sa sist, så måtte jeg finne ut hvordan leser jeg en tekstfil. Det har jeg glemt. Så
Så går jeg inn i et program jeg har laget for en bedrift, søker på den tekstfilen, finner, åja, sånn var det, så kopierer jeg de setningene inn i programmet mitt. Så veldig mye programmering er å kopiere enten fra koden som ligger der, kode du finner på nett, kode du har skrevet selv, eller kopiere fra høyet. Så når jeg skriver det her, så kopierer jeg fra høyet, for jeg har gjort det så uendelig mange ganger at jeg vet hva som skal gjøres. Så det er mye oppskrifter vi baserer oss på. Så mye av programmet kan vi lage uten å tenke. Og på en eksamen, så er det mulig sens å ville gi en E på det her. Du har selvfølgelig ikke gjort noe, men du har jo vist at du er på rett vei, du har tenkt å lese tabell, sant? Og det er jo en forutsetning for å lage snittverdi. Men vi har ikke gjort noe enda. Ok, hva skal vi gjøre her? Vi skal beregne et gjennomsnitt, og noen sier det kan vi beregne et gjennomsnitt. Hva sa du? Beregne et gjennomsnitt. Vi har temperaturer fra 1772 til 2012 i den databasen. Og vi skal finne gjennomsnittet. Ok, da lager jeg meg ofte et eksempel når jeg skal programmere. Klart, her er det ganske enkelt, men si vi har en temperatur på 5 grader, og en på 10 grader, og en på 7 grader. Vel, vi fikk ikke beskjed å lage gjennomsnitt av de. Da summerer jeg, sant? 5 pluss 10 er 15, pluss 7 er 22. Og så dividerer jeg på 3, og så får jeg 7 grader. Et eller annet. Det er ikke rocket science, det er ganske enkelt. Så ok, vi må finne, vi har nå to deloppgaver. 1, finne sum. 2, dividere med antall. Sum av temperaturer, antall temperaturer. Ok, hvordan finner vi sum? Men, har du spørsmålet at du leser ut den data, den råtekstfilen? Ja. Og så ser programmet forskjell på de forskjellige kolonnene. Du har jo temperaturer, og du har måneder og dato. Ja, det er et godt spørsmål, men det skal vi ta når vi skal ikke lese råtekstfil i dag, sant? Nå bruker jeg min gjennomsnittsdatabase. Men svaret ditt er at mellom hver verdi, så er det blank. Og så kan du si til Access at nå har jeg blank imellom. Men du kan også si at det står komma imellom, semikolon imellom, og så videre. Så du bruker layouten på den tabellen, sant? Som kom fra dette Hadley Med Center. Og de har en gjennomført layout. Selvfølgelig, hvis de roter med layouten, nei, det er så kjedelig å putte i måned før dag, så putter vi dag før måned, da får du et problem. Og det der er et kjempeproblem. Vi leser inn data fra industrien, så får vi disse propelldataene. Og alle kundene har sin måte å gjøre det på. Noen kunder, de lager de propelldata via et dataprogram. Det er helt i orden for oss, for da får vi det samme skiten hver gang. Vi må lage et eget program for det sin, fra Vatsla eller Rolls-Royce eller hvem det er, men det er greit. Det er sånn en gang for alle som vil løse det. Men så er noen kunder, en veldig nærliggende trøsterfabrikant, som har manuelle regneark. Og da er noen som sier, jeg synes det er ganske fint, vi har noen ekstra linjer her og en båd der, og så er det veldig greit med en overskrift her. Og da går jo våre programmer i DAS, for vi hadde forventet at posisjonen til dataene var det som fortalte. Så i den temperaturfilen så er det posisjonen til hvert tall som sier hva det her er for noe. Men vi slipper det her nå da, for nå har vi fått inn i vår database, og da er alt mye enklere. Men det er et veldig godt spørsmål, det skal vi, litt vanskelig, det skal vi ta etter hvert. Så det er flere måter å identifisere data på, nå er jeg i gang med det der. Det ene er å si at her har vi en fil, og her står det et tall, 1772, og da vet vi at det første tallet på hver linje er det årstallet. Det neste tallet, det er dag, og så kommer det en temperaturdata for hver måned bortover, sant? Med tidels temperaturer. Sånn bortover. Så da er det posisjonen. Og hvis de noen roter med posisjonen, så går vårt program i DAS. Så vi vet det første tallet år, det neste tallet dag, så er det temperatur for januar, temperatur for februar, temperatur for mars, april, og så videre. Men er det en liten feil i den filen, en temperatur som mangler, så går hele skiten i DAS. En annen måte er å skrive direkte år er lik 1772, semikolon. Dag er lik 1. Sånn? Da er hver enkel tall identifisert på en spesiell måte. Hva? I råtekstfil, ja. Så av og til bruker vi det formatet, og av og til bruker vi det.
Men i databasen så er det mye enklere, for da har vi sagt at da har vi kolonner, sant? Første kolonne år, og så da har vi mye mer kontroll. Derfor vil vi gjerne ha ting inn i databasen. Men nå skal vi finne snitt, og vi må finne summen. Så vi har delt oppgaven ned i to oppgaver. Eller egentlig tre. Oppgave 1 går gjennom hele filen. Løsningen der. Oppgave 2 beregner summen. Oppgave 3 finner snittet. Ok, vi må finne sum. Og da må vi lage en variabel. Og vi har allerede laget to, for den stringen der, og det rekordsettet der, det er variabler. Og variabler, det er noe som har navn, og som kan holde en verdi. Så jeg lager dim, sum, ja, og så spørsmål. Nå kan jeg velge string, det er litt dumt, for summen er tall. Men da kan jeg velge dobbel, eller jeg kan velge integer, eller long. Men nå har disse engelskmennene vært litt smarte. De har ikke desimaltall, de. Temperaturen oppgir tidligere skader, så vi har heltall. Og så er det litt dumt å skrive integer. For når vi summerer temperatur over veldig mange år, så kan vi gå over de her 16.000. Derfor skriver vi long her. Ok, før vi setter i gang, så sier jeg sum er lik 0. Og hva betyr det der? Betyr det at sum er lik 0? Ma. Det betyr at sum settes lik 0. Nå tar vi den verdien som står på høyre side likestegnet, som her er en enkel 0, og dytter inn i variabel som heter sum. Så tenk dere, i denne maskinen så finnes det noen boks. Der boksen kan inneholde et heltall. Boksen heter sum. Og inn i denne boksen dytter vi nå et 0. I litt mer moderne språk enn Visual Basic vil det stå kolon lik settes lik. For likestegn er noe annet. Senere kan vi kanskje lage en if-setning, en viss-setning. Og der kan det stå if sum lik 0, da mener vi likhet. Men her mener vi tilordning. Og det er litt, det ville vært litt finere å ha et annet tilordningstegn. Men husk på Visual Basic baserer seg på Fortran som kom på 50-tallet, og det er alltid å spare plass i maskinen. De hadde ikke plass til det unødvendige kolonene. Derfor skrev de likestegn. Ok, nå er sum lik 0. Så i utgangspunktet, før vi har lest et eneste temperatur, så er summen vår lik 0. Og det høres jo fornuftig ut. Ok. Når vi kommer ned hit, så har vi tilgang, for det vi skrev vid standard, så har vi tilgang til alt som finnes i den rekorden vi nettopp har lest. Og da kan vi gå bort hit, og så må vi se på middeltemperatur, og der ligger det år og gjennomsnittstemperatur. Det er det jeg kalte det. Det er tusen måter å kalle det som variabelnavnene på, så det er veldig lett å bomme her. Ok. Hvis jeg skriver nå, og det da vil gjennomsnittstemperatur her være den verdien fra det første datasettet jeg leser. Nå har ikke jeg satt på noe orden her, så jeg har ikke peiling på hva det er, men jeg får en temperatur fra et eller annet år. Hva vil skje hvis jeg kjører det programmet nå? Nå sier jeg det. Hva ender vi opp med her nede som sum? Siste gjennomsnittstemperatur. For det siste år vi leser, vi vet ikke hva det er for noe. Er det noen som har idé hvor en gang forbedrer denne her? Hva? Sum er lik sum pluss. Ja, sum er lik sum pluss. Og hvis dere forstår det her, så nå er vi allerede oppe i en karakter på C på denne oppgaven her vi nå. Yes! Vi tar den gamle verdien av sum, legger til gjennomsnittstemperaturen og dytter det inn i sum. Første gang dette skjer, så er den 0. Får vi første temperatur, legger til sum, en temperatur. Neste gang blir det andre temperatur, tredje og så videre. Når vi kommer ned, så er vi ferdig. Ok, da er det bare en liten ting igjen, og det er å skrive ut resultatet til slutt.
Nu gör vi det väldigt enkelt. Vi skriver det bara ut. Ja, vi kan nu ska vi ska vara lite snill här nu. Vi ska lägga dim snitt as double. Och så ska vi gå in i utsnitt först. Ser du nu fick jag sån en fel sånt. En röd sättning, men det är ingen som masar på mig med felmeldingar och sånting för det är klart en oförståelig sättning. Vi ska gå in i utsnittet först. Och det var sum dividerat på antal temperaturer. Men det har vi ju inte. Det var ju lite dumt. Vi kan ju vite vad 1772 till 2012, vi ser temperaturer för alla år, kan vi börja regna ut hur många år det är. Men då har vi program som virkar bara på akkurat de datan. Så vi är på en eller annen måte finna ut antalet. Hur många temperaturer vi har, sant? Här, i det exemplet, hade vi tre temperaturer. Da dividerte vi på tre. Jeg må finne det tallet og antallet. Men jeg har jo klart å lage summen, så må jeg på ta med klar å lage antallet, for det er egentlig enklere. Så jeg sier her, dim antall s. Skriv lång der, og så har vi nytt å gå på. Men altså, det er ikke mer enn 16 000 år, sant? Og her, så økte jeg summen. Her kan jeg øke antallet, akkurat samme måten. Pluss 1. Og så bør vi kanskje for sikkerhets skyld sette antall lik 0. Nå er det egentlig unødvendig, fordi at når vi deklarerer variabler blir det initiert, og tallvariabler blir initiert til 0. Men det er veldig greit å fortelle folk at her skal vi starte med et 0 antall. Og det kan være situasjonen er ikke lurt. Så snitt er sum delt på antall. Og så gjør jeg en ting til. Jeg dividerer på 10, og hvorfor det? Jo, for jeg har ikke lyst til å få ut resultat i tiddels temperaturer, vi har det ute i hele temperaturer. Sum delt snitt. Ja. Det ser message box, det er en veldig fiks ting i Access. For du kan bygge opp en string, det her tar en string, en tekst. Og nå med anførseltegn rundt, det er en string. Men så kan jeg bygge videre på stringen og verdien av snitt, sier han her. Så nå får jeg skrive ut den nå. Ok, vi kan kjøre programmet vårt. Og se hva som skjer. Og da skal vi kjøre det i sånn debyggingsmodus. Så jeg klikker der og trykker F9. Nå er jeg i design view, så jeg går i kjøre view der. Trykker på finn snitt. Ok. Summe lik 0, antall lik 0. Ok, første riktige setning i programmet vi skal utføre. Vi ser på verdien av sum, 0. Gjennomsnittstemperatur, 9,17 et eller annet bla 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 grader. Nå er sum blitt 9 grader. Ja, allerede nå så ser jeg en liten feil. Jeg sa temperaturen i heltall, men jeg har allerede omgjort det til decimaltall. Sant? Og jeg så det at 9,17 et eller annet blir 9. Uff. Altså må vi skrive sum as double. Fordi at jeg har allerede beregnet en gjennomsnittstemperatur som er decimaler. Jeg glemte det. Ok, da kjører vi en gang til. Og sånn er det hele tiden. Du må sitte og fikle på programmet. Men det er veldig greit å kjøre i sånn debyggingsmodus, for jeg så feil med en gang, sant? Jeg ville lurt litt etterpå hvorfor det var, jeg ville kanskje fått unøyaktigheter da, når jeg arbeider med hele grader. Men ikke sikkert vi lukte det. Men når jeg kjører nå, så er jeg, oi, denne summen må selvfølgelig være en dobbelt. En gang til, fin snitt. Ok, første temperatur av de, er 9,1721 grader. Summen lik 0. Etter at vi har kjørt den setningen,
så er sum blitt 9,1721 grader. Det virker, sant? Akkurat det vi ville. Ikke 9, men 9,17. Greit, antall var 1,0. Etter å ha kjørt den setningen, jeg tror ikke jeg får til noe, så antar vi et 1. Move next er veldig viktig av meg. For ellers så går programmet i evigheter, helt til du ikke har mer strøm igjen, eller et eller annet skjer. Da kan jeg trykke Ctrl-Alt-Break på tastaturet, så stopper kjøringen. Men Move next må vi ha, for nå flytter vi til neste rekord. Og siden det er et begrenset mengde rekord, så stopper vi en eller annen gang på denne BEOF. Ok, neste. Gå opp igjen, og så spør maskinen, er vi på slutten av filen? Ma. Derfor går han videre. Nå er sum 9,17 grader. Gjennomsnittstemperaturen for neste år er 9,28. Og 9,17 pluss 9,28 blir 18 på et eller annet. Og det stemmer. Og antallet 1, og etter kjørt den setningen antallet blir 2. Nå kunne vi gjøre det her for 250 år. Da går vi til resten av forelesningen godt. Men dere ville forstått det veldig grundig, men det gidder ikke vi. Jeg trykker Ctrl, jeg klikker hit. Trykker Ctrl F8. Og da har han lest de 250. Vi ser summen her er 2255. Antallet er 241. Oi. Den må jeg ta vekk, for jeg har allerede dividert på tid. Jeg har jo fått temperaturen i hele graden. Ok, trykker F8. Snittet lik 9,35. Gjennomsnittstemperaturen er 9,35, bla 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 bla. Ok. Så hva har vi gjort nå? Nå har vi laget et program som beregner gjennomsnitt av 250 temperaturer. Og gjennomsnittstemperaturen over alle de årene, alle måneder, alle dager, er 9,1 grader. Da kan vi spørre oss, høres det fornuftig ut? Og da vil jeg si ja. Men hvis du ville teste programmet ditt, så kunne du legge inn 3 temperaturer i databasen. Og så kunne du se om du fikk en gjennomsnittstemperatur på 7 grader. Og da har du en god indikasjon, virker den på de 3 tallene, virker den sikkert på andre tallene. Så du kan legge inn testdata, enkle testdata, som gjør at det er lett å forstå. Nå er ikke vi fornøyde med det her. Eller vi går og gir dette til oppdragsgiveren og sier at det var veldig fint, men tenk meg å vite høyeste og laveste temperaturer de årene her. Og sier vi at det er ikke noe problem, sier vi. Få en 20.000 til, så skal vi fikse det. En gang så satt jeg i et møte med direktøren på et firma jeg laget datasystem, og så sa han, du, vi får ofte sånne bilder på propellbladene, og det var veldig greit om vi kunne legge de inn i datasystemet, på riktig propellblad. Altså. Og sa, nei, det er ikke noe stort problem, altså, for en 50.000 kroner, kan jeg fikse det? Og sa, ikke verre, nei, det er greit, bare sett i gang, du, sa et øyeblikk, sa jeg. Så går jeg inn i Access, så er sånne faner bort, så klikker jeg en ny fane, det tar 2 sekunder, legger inn et sånt bildeobjekt som du kan ha her i Access, og så sier jeg, vær så god, 50.000. Nei, jeg sa 50.000, men jeg sa du skal få det gratis. Men sånn er det når du bruker et sterkt verktøy, for det høres jo flott ut å legge inn bilder, videoer kan vi jo legge inn, sant? Kjempefint, sant? Og du forstår at det tar en jobb, men det er ingen jobb. Ok, nå skal ikke vi ta 50.000, jeg skal bare ta 20.000 min for å beregne maks og min. Og for å beregne maks og min, så må vi være litt lure. Og da er det et lite triks. Og det forventer ikke dere skal kunne, men det skal jeg vise dere. Så husk dere trikset til å komme på eksamen neste gang dere skal lage noe. Dim. Høyeste. Og så nå er temperaturen min i desimaltall selvfølgelig. Nå har jeg funnet ut det. Derfor blir det dobbelte. Laveste S. Ok. Snitt. Ja. Skal vi lage en ny setning? Ja. Det er jo skitt i output her da. Fordi at veldig ofte så vil jo når du har beregnet noe, så vil du huske det en annen gang. Og hvis programmet vårt sender det her som messagebox på skjermen, så må noen notere det her på noen lapper, sant?
Så i det litt mer avanserte programmet vi skal lage etter hvert, kanskje allerede i dag, da skal vi lage resultatene på en fil, slik at de kan se resultatene av spørringene sine. Ok, høyeste temperatur er, vi har kalt den høyeste, når vi enda ikke regnet den ut. Og så tar vi kopi av den der. Problemet med det programmet her, er at det sier at høyeste temperatur er 0, laveste temperatur er 0. Men vi har gjort garnityren, og det har vi gjort egentlig uten å tenke så mye. Ok, inni her, så legger jeg inn kommentar. Men fortsatt er det blanke setninger. La oss si at høyeste temperatur inneholder den høyeste temperaturen til nå. La oss anta det. At vi allerede via et mystisk vis har funnet høyeste temperaturen til nå. Nå skal vi lese et nytt datasett. Og skal vi finne ut om den nye temperaturen er høyere enn den gamle. Da er det enkelt. Da sier vi, hvis, veldig viktig setning i programmering, hvis, hva var temperaturen, det er gjennomsnittstemperatur, tillatt meg å gå opp dit og kopiere den. Altså nå, hvis den er større enn den høyeste, i så fall, så må vi rette opp feil vår. Høyeste, det er nå lik gjennomsnittstemperatur, NDIF. Og tilsvarende her, og her, dere må spørre her, hvis det er ting dere ikke forstår. If nå da. Hva det sier her? Hvis den jeg går ut fra at høyeste, den høyeste temperaturen vi har frem til nå, via en eller annen mystisk metode. Så sier jeg, hvis den temperaturen jeg nettopp har lest for det her nye året, er større enn den høyeste temperaturen, oi, da må jeg revidere min oppfatning. Da sier jeg høyeste, det er den nye temperaturen. Eller, og hvis jeg sier, hvis den temperaturen jeg nettopp har lest, er mindre enn den laveste jeg har funnet nå, oi, da må jeg lage en ny laveste temperatur. Og så kommer trikset, som gjør at programmet vårt kommer til å virke med en gang. Her satte jeg antall i knunnen og sånne ting. Her setter jeg høyeste til, er noen som har forslag? Ja, absolutt nullpunkt. Eller, siden vi ikke gidder å finne ut det, minus 999. Og så skriver vi laveste, så dere gjør som han nå, da har jeg kommet langt i programmering. Laveste er 999. Vi kan putte på en nytall for sikkerhets skyld her, for jeg er helt sikker på at vi aldri kommer i konflikt med det. Var det her lurt? Ja. Vi har sagt at den høyeste temperaturen, vi antar at den høyeste temperaturen, i minus 9999. Gjett hva som skjer første gang vi leser en temperatur. Oi, vi finner en temperatur som er høyere enn den høyeste, og altså retter vi opp den høyeste, og denne der verdien her går i glemmeboken. Så selv om vi hadde ett rekordsett i databasen, fra Sibir, med en temperatur på minus 50 grader, da er minus 50 større enn 999, altså vil nå høyeste temperatur være minus 50. Samme skjer med laveste. Gjennomsnittstemperaturen på minus 50, den er mindre enn 9999, altså vil laveste også være minus 50.
Så vi kommer ut med svar som sier snitt er minus 50, høyeste minus 50, laveste minus 50. Men det er jo rett hvis vi bare har den ene temperaturen. Skal vi debugge det her? Det er helt sikkert rett. Det var det. Da går vi tilbake til, vi kan save her. Sånn. Form 1. Snitt. Resultatene og sånt. Man saver formen også da. Men det er lurt å save etter hvert tilfelle strømmen går, så mister ikke noe. Finn. Snitt. Ok. Vi skal endre titlet på den. Ok. Vi har fått en gjennomsnittstemperatur for et år på 9,17 grader. Og så spør han, er det her større enn minus 999? Dere er enige i det, den setningen der. Den skal ende opp med tru eller false. Sann eller ikke sann. Og hvis det er tru, så gjør det som står inne i det. Og siden 9,1 eller annet er større enn minus 9999, så må han gå inn i setningen. Og det gjør han nå. Nå er høyeste blitt 9,17 grader. Akkurat sånn som vi ville. Kjører videre. 9,17, er det mindre enn 9999? Yes, det er det. Og nå er laveste blitt den temperaturen der. Ok, vi tar neste. Fikk vi en ny temperatur, den var 9,28. Er den større enn 9,17? Yes. Nå er høyeste 9,28. Er 9,28 mindre enn 9,17? Nei. Da gjorde vi ingenting. Ok, gjennomsnittet på det samme siffret til sted. Høyeste årstemperatur er 10,86. Og laveste 7,43. Husk at det er gjennomsnittemperatur på år, så vi kan ikke forvente store avvik. Dette høres veldig fornuftig ut. Så programmering er egentlig veldig enkelt. Det er selvfølgelig litt verre enn dere skal forsøke selv, men det er altså ikke så veldig vanskelig. Vi må bare vite at disse variabler og disse formler opererer litt annerledes enn andre formler. Så nå har vi fakturert kunden for 40 000 til. Og så kan man kunne si at det var veldig fint, men jeg vil gjerne vite hva som år det var høyest og lavest temperatur. Det er vanskelig, ser vi. Det blir dyrt. Så gjør vi det. Dim høyeste år S integer. Det må være et årstall. Laveste år S integer. Også et helt tall. Og så her. Jeg tror det heter år, den verdien. Da har vi beregnet det, og så må vi bare skrive der. En annen tekst, og en tekst her. En blank legger vi inn. For år, kolon, og høyeste år. Så vi bare bygger opp sånne setninger, sakker som vi gjorde der. Laveste år kobler til med string. En blank for år, kolon, blank og laveste år. Yes. Da trenger ikke vi den, kanskje. Vi går tilbake hit, kjører programmet, gjennomsnitt. 2006 var høyeste temperaturen. Skummelt. Er det global oppvarming? 1879 var den kaldeste. Altså det er årsgjennomsnitt jeg jobber med her, sant? Og da er det ganske, altså, det er ganske store avvik, 10 grader fra 7 grader, 3 grader for å se på hele året, sant? Så hadde det vært sånn at
Det går, temperaturen går alltid sykler gjennom tiden, har det vært varmt og kaldt. Problemet er at det blir varmere og varmere og varmere, selv om man ser på de siste 600 000 årene. Men det er klart at nå kan jo disse her skeptikerne si, ja, ja, men det var nå det ene året det var så spesielt varmt. Det kunne like godt vært i 1772 som i 2006. Så vi må lage noe mer avansert. Og det skal vi gjøre nå. Det mer avanserte er at vi skal oppgi et fra-år og et til-år. Vi skal altså beskrive et intervall. Og så skal vi regne ut verdier for dette intervallet. Sånn for eksempel jeg kan si regn ut snitt maks min for 1772 til 1800. Og for 1850 til 1900. Og fra 1950 til 2000. For da blir ikke sånne tilfeldigheter, for det kunne jo være 2006, men tilfeldighet var den varmeste. Det kan hende at den neste varmeste er 1773, sant? Så vi vil gjøre litt mer grundige data. Ok, hvordan skal vi definere et intervall av år? Jo, vi oppgir fra, og vi oppgir til. Sånn, fra og med og til og med. Så vi må endre litt på brukergrensesnittet vårt. Da går vi inn i designmodus. Så nå altså, ideen er at jeg programmerer disse oppgavene her, og så får dere tilsvarende oppgave på øvingen, og så kan dere gjøre det selv. Og da kan dere få godkjent øvingen i labben. Det hjelper deg til stede i de labtimene. Og det enkleste dere kan godkjenne der, sant? Dere kan si, kom over hit, se på det programmet, så kan de se på det, så kan de godkjenne. For dere kan også spørre, sant? Men dere kan også sende inn det her på mail. Ok, vi må lage to nye felt, og da blir det sånne felt. Det der, det feltet vi kan gi input. Hva skjer det nå? Yes, jeg fikk i hvert fall en respons. Ok, jeg lager et felt her. Og så endrer jeg den til fra år. Og så tar jeg kopi av denne skiten her, Ctrl-CV. Og så skriver jeg til år her, så vi bryr oss ikke så veldig mye om det er så fint. Og vi må gi denne her et navn. Samme hva dere vil kalle det, men jeg kaller det tekster siden det er. Sånn. Da har vi to variabler. Og så finn snitt, finn verdier. Sant? Men det er mer enn snitt vi er nå. Ok. Event. Yes. Nå skal vi ta ut intervallet fra til. Vi kan selvfølgelig sjekke ned i programmet vårt. Og si at hvis år er større enn fra, så tar vi det med, ellers er vi ikke med, sant? Men vi bruker SQL. Det er bare en liten ting jeg kom på. Hva sa? Jeg bør kanskje passe på at de her er heltall. Fixed nummer. Null decimaler. Det er også fixed. Og det er null decimaler. Da kan vi gå tilbake og programmere denne her. Det er en event, den har vi allerede. Ja. Her står det velg alt sammen fra middeltemperatur. Og nå skal vi gjøre noe smart. Vi skal innføre where. År større eller lik. Og tekst fra. Nå skriver jeg hele, så skal vi forstå det her etterpå.
Ok, hva mener jeg da? Jo, jeg sier her lager jeg en select-setning. Standard SQL select. Og så sier jeg, før så stoppet jeg der. Velg alt sammen. Men nå sier jeg, der, where. Ingen begrensning. Begrensningen er at å, som er en variabel her i middeltemperatur, håper jeg, ellers går det i DAS, skal være større eller lik tekst fra. Og så bygger jeg seg, akkurat som jeg bygde stringer der nede i messagebox, så bygger jeg stringer her. For dette blir bare en svær streng. Her vil verdien av tekst fra komme inn. Så hvis jeg skrev 1750 her, så vil det stå til slutt, og å er større lik 1750, og mindre enn lik en annen verdi. Skal vi se hva som skjer? Og da tror vi setter på en sånn stopper igjen. Setter den der da. Ja. Så da, det er sånn... Skal vi fikse det med en gang? Altså jeg skal ikke bruke så mye tid på design, men akkurat her var det litt rotete. Vi vil ha de her verdiene til venstre. Vi får med et... Det blir så mange nå, vet du. Text-align. Left. Akkurat det vi vil ha. Og så gjør vi kanskje felten litt mindre, for det var litt mye for å skrive inn et årstall her. Yes, 1800 til 1850. Ok, F8. Select stjerne for middeltemperatur ved å er større enn 1800 and mindre enn 1850. Det går i DAS. Hvorfor det? Det mangler operator der. Sånn er det i programmering. Altså, når vi kommer, hvis vi hadde sagt det her til en... I en annen sammenheng, menneskelig sammenheng, så vil det fungere helt fint. År er større enn 1800, år mindre enn 1850. Men her må vi si år større enn 1800, og år mindre enn 1850. Vi må gjenta år en gang til. For her er det et likestein, eller mindre, mindre og lik, og det må ha en operator på hver side. En side er år, den andre siden er verdien der. Nei. Du må gjøre det litt sånn slavisk her. Men dere så, jeg fikk jo en feilmelding. Så må man begynne å forstå hva det var. Jeg hadde et problem før da. Jeg skulle beregne den her laveste temperaturen. Og så satt det den høyeste. Og satt det høyeste, den laveste til 999. Og så fikk jeg ut at lavest temperatur, når jeg kjørte det programmet, var minus 999, tenkte jeg. Har jeg rotet med variabler og sånne ting? Jeg håper på lenge før jeg forstod at i det datasettet der, så bruker de minus 999 på missing value. Så det er mange sånne snubletråder ute og går. Og tilfeldigvis hadde jeg valgt samme verdi, sant, som det missing, så jeg trodde jeg hadde noe med min verdi valg å gjøre. Så det er lurt når det står read this og lese det. Det gjør selvfølgelig aldri jeg. Men hadde jeg lest det som stod der, så hadde det stått at der det ikke er temperaturdata, der er det lagt inn minus 999. Så det har gjort nå at jeg har fjernet de dataene når jeg leser inn fil. Ok, vi går ned hit. Og nå har vi en setning som begynner å se det fornuftig ut. Vi må opp igjen og kjøre den en gang til, for jeg har jo bare endret her. Den er jo allerede tilordnet. Der står det ikke noe år. Og husk på det at det som vises her, det er verdien av den. Verdien av den blir satt her i sted. Så når jeg har rettet her, så kjenner jeg rettet innkomt med. Men dette er det geniale med VBA. Du kan gå tilbake og rette opp. Du trenger ikke lage program og kompilere på nytt og kjøre alt sammen. Sånn som du må gjøre med Java og en del andre system. Der må du gjøre en retting,
stoppe kjøringen, gjøre rettingen, save programmet, kompilere, altså da overfører du til en annen kode. Men hvis vi basic kjører nå i en sånn debuggingsmodus, så vi kan få lov å kjøre programmet uten å gjøre noe mikmak. Så nå må jeg gå opp igjen, og da tar jeg den gule linjen her, og så løfter jeg den opp dit. Så kjører jeg F8 en gang til. Og dette her sparer oss for enormt mye tid. Det er noe som sier til meg, jeg kan bruke Access, ikke det? Det er litt gammeldags verktøy i dag. Og så ser jeg den oppgaven her, da, sånn, hvor lang tid vil dere bruke på den? Nei, i vårt firma, så kanskje 4 måneder. Men vi gjorde det her på 4 dager. For enkle applikasjoner, og også for komplekse applikasjoner for små firmaer, så gjør du utrolig mye Access på en uke. OC Metall hadde støperi, alltid støperi var papir. I løpet av 14 dager så laget meg og en trainee et program der vi brukte trykkfølelse med skjermer, alle ordrene lå på skjermer etter støkeriet, all input begitt via skjermer, papiret var borte, tok 14 dager å lage. I andre programstemmer så får du knapt nok installert den koden du trenger på 14 dager, så kommer ikke i gang på 14 dager. Så det er fordelen med Access. Men selvfølgelig, hvis DNB ringer og skal ha et program, da vil vi ikke bruke Access. For da har du snakket om sikkerhetsbetraktninger, de er 10.000 av brukere, 100.000 av brukere, masse andre applikasjoner. Men for mindre firma, med 200-300 ansatte og mindre, så er det helt supert. Ok, men vi skulle kjøre det her datasettet nå. Her har vi år. Hva er året? 1800. Her er et nytt år. 1801. Vi får det som vi vil. Nå er temperaturen 9,14 i snitt. Høyest temperatur 10,51. 1834. Det er ikke så... Det blir jo ganske likt denne høyeste vi hadde fra 2006. Og laveste var 1814. Første verdens... Nei, det var det året man knekte Napoleon. Det var da alle soldatene hans døde i Russland. Det var, han var uheldig med akkurat Hitler på tilbaketog fra Russland, og så var det den kaldeste temperaturen på veldig lenge. Yes! Husker dere igjen, vi kan kjøre en gang til. Hva var gjennomsnittstemperaturen? 9,14. Ok, så tar vi en ny periode. Vi skal ta pause snart etter jeg har gjort det her. Ok, han er økt fra 9,14 til 9,62 i den 50-årsperioden. Det er en halv grad varmere. Blir det 2-3 grad varmere i snitt, så er vi ille ute. Så vi er nok på feil vei. Da har jeg holdt på lenge. Vi tar pause til noen 10 over. Vi tar pause til 5,5. Jeg kommer ofte til å gjøre sånt, jeg bare kjører ut. Og i neste time så må vi ta vekk det her at vi gir dataene på en sånn bokse forsvinner. At vi må be de her stakkars brukerne sitte med gule lapper og registrere på blyant. Da skal vi vise dataene i en tabell på skjermen. Yes. Da lager jeg den. Og som sagt, jeg legger alt her ut på nett etter hvert. Da skal jeg gå og gi beskjed til IT-senteret om denne der manglende registreringen. Ja, gidder du å stoppe den? Det er en sånn stopp-knapp bare på.